Her i stua. Det er ikke bra. Jeg har tatt meg en liten pause. Bingbiler. Ikke jeg si det, altså. Du har hatt egen fabrikk, vet du. Kan du se titt litt her, eller? Hvilken dato er det i dag, forresten? Det er den 9.9. i dag, 88. 9.9.88, ja. Titt litt her, ja. Kom og titt litt her, se inn her, Agit. Helt ellevillig, altså. Se inn her, ja. Hva? Det er panelt veggene, ser du. Har lagd et dorom og greier her. Isolert med 5 cm isopor. Og så takluke, ser du den? Flott. Farfar og jeg har satt inn takluke. Kjøkkenskap der. Batteri står i hjørnet der borte. Kjøkkenskap også, jo. Ja. Batteri står i hjørnet der, og så har jeg lagt opp 3 lys allerede. Jeg lukker opp her, sånn. Nå holder jeg på, så panelet helt her, da. Se der. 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 Mm. Jeg ser en liten dør også, jo. Ja. Hvem er som får jobbe med den, da, du? Og du? Du tror jeg er snakker, du, Truls? Ja, jeg er det. Det snakker. Hvor mange tommeltotter har du? Vi begynner nede. Skal vi begynne nede? Ja. Må det. Jeg må bare sjekke hele veien først. Åja. Vi begynner på bånd her i livet. Jeg er 34,5 denne. Jaha. 34,5, ja. Ja. Da er det bare å sette i gang, da. Ja. Ja. Ok, da måler vi og sager. Ja. Da henter du en planke der borte. Adam på 4. plass, og 140 Borgerstrand fra Orkundlag på 5. og siste plass. Og så er vi inne i siste runde. Har du sovet litt? Ja. Ja, Einar. Litt forvikt, den der. Nå må du vinne brønn rundt munnen. Nei, det gjør ikke noe. Ja, nå må du fortelle hva du har gjort for noe i dag. Einar, nå blir du tatt opp på video. Ja. Nå må du fortelle hva du har gjort i dag. Nå må du fortelle hva du har gjort. Fortell deg, Terje, om hvor du har vært, henne. Til han? Ja. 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 Hvor har du vært i dag? Vi har vært på Holmenkollen. Altså, og det var fint. Og så hadde jeg god... Ja. En som kjørte bilen, hun var flatt. Ja, hun var god, skal jeg si det. Ja, var ikke det farlig, da? Med. Ikke med henne. Ja, hun var god å kjøre. Ja, det er hun. Hun var så kort. Du får framsett deg sånn aller beste, snakk, verdens beste. Få han til å snakke. Mia, intervjuet han nå. Skriken i øret på. Og så gikk vi hjem. Jeg gikk hjem til Mia. Så hadde vi sølver og kaffe. Du vet sånn. Og på slutt så måtte jeg gå og legge meg. Å, ja vel. Så så jeg en par timer. Å! De satt i haven nå. Og hadde det koselig. Fint da. Ja, det er trøtte typer du er sammen med. Jeg hadde gått opp og se kjeien. Ja. Kaffe igjen. Kaffe hele dagen. Jeg drekk noen kaffe hele dagen her. Og geitost. Spis mye geitost. Ja. Men du, Einar. Ja. Nå må du fortelle en gang til da du kom til USA med båten fra Drammen. Hva er det? Til når du kom med båten fra Drammen. Tilbake, var det det? Ja. Ja. Fortell om det nå. Ja, Gud. Det er så år tilbake at jeg er nesten glemt det. Men jeg husker det aldri den første gangen som jeg så Amerika. Ja, det var fint. Jeg glemte fra den båten, vet du. Så kom jeg i land. Det tok jeg en liten tur på selv. Alle, hele mannskapen på båsen, alle som drømte. Bare kaffe. Ja, så var det meg igjen da. Så gikk jeg også. Da kom jeg ned på kaja, vet du. Så fikk jeg hans båt med en gang. Så lærte jeg å snakke engelsk da. Yes. Jeg kunne ikke ett ord med engelsk. Men jeg klarte meg godt. I to ja. Ombord i den norske maten.
båsen så var det ikke mye mat der. Nei. Når jeg kom og bodde i den amerikanske båsen, så spiste jeg helt brød. Ja, det var koselig. Så gikk jeg opp en gang og gikk til Amerika. Til Rio de Janeiro. Ja. Og så Buenos Aires gikk vi. Han kom tilbake da med last med sko. Oi, bare... Og det var bare venstre sko. Det var bare venstre sko. Så hele mannskapet, de tok sko fra lasten, vet du. Da hadde de venstre sko sammen. Ja. Jeg kom tilbake. Så gikk vi til Brooklyn. Da fikk jeg en annen båt. Ja. Ja, det var den ene båten til den andre. Men det var jo kjekt. Det var bare amerikanske båser, så ja. Det var god betaling, vet du. Ja, men... Vi lagde gode penger der. Og du sendte hjem til Norge? Ja, det gjorde jeg. 90 dager om måneden sendte jeg hjem. Så mye? Ja, det var det jeg fikk betalt, vet du. Ja, båsen. Ja, bra betalt det. Å ja, Gud, jeg hadde det. Vi hadde det fint, altså. Ja. Men hvor lenge var du på den båten da? Den... Jeg kan ikke huske. 3 måneder, tenker jeg. Og så dro du til Florida? Og jeg gikk i land i Florida. Ja. Så bodde jeg i Tampa for kanskje 4-5 måneder. Ja. Jeg fikk jobb på en restaurant der. Og jeg klarte meg fint. Det var god mat der inne, jo. Det var det, ja? Ja, det var det. Koselig, ja. Var der du møtte Christian Sander i? Og jeg... Da tok jeg en boss, den de kalte det for Jacksonville. Og der fikk jeg en jobb på en restaurant. Jeg likte at restauranter var så god mat, vet du. Ja. Ja, det er klart. Der fikk jeg en annen båt, en norsk båt. Norsk, hva het den da? Og det var... Ja. Det var den som gikk til Sydamerika. Ja, vel. Så du har sett... Så gikk jeg... Og mange år siden at jeg tenkte på Norge, vet du. Men det ble ikke noe i veien med det. Så hadde jeg penger. Men jeg tenkte aldri å komme her. Men min kone måtte jeg gi opp hele leiligheten min. Og de sendte meg på hjem da. Så var jeg der en par måneder. Så tenkte jeg skulle reise til Norge, og ja. Det gjorde jeg. Ja. Og Gud, det var en flott historie, det. Jeg aldri gikk på fly, vet du. Ja. Og kom vel så bare 6 timer. Ja. Og så, jeg hadde en søster. Jeg hadde en søster. Jeg visste ikke jeg hadde en søster. Visste du ikke det? Nå, jeg visste ikke det. Nei. Og hun... Det var et sjokk å få vite det. Ja. Så hun ble født efter jeg gikk til sjøs. Akkurat. Så jeg visste ikke det. Når hun kom til Brooklyn, så sa hun til meg, du er min bror, sa hun. Hva, sa jeg? Ja, sa jeg, du er min bror. Det ville jeg ikke tro engang. Nei. Jeg skjønner at han er sikker. Utrolig. Det er helt sikkert. Så nå er jeg langt opp i landet nå. Nå er du opp i landet. Ja. Og jeg var på Holmenkollen i dag. Ja. Det var flott å se. Jeg har ikke sett den siden jeg var grunn. Du har hoppet der. Men jeg kjente det ikke igjen. Nei, de hadde bygd på seg så mye. Ja, hadde det. Ja. Stort og flott. Men du har hoppet i Holmenkollen, du. Nei, ikke hoppet. Nå. Nei. Jeg tror ikke det. Nå. Men jeg gikk på skien der. Gikk på skien. Rundt omkring, vet du. Sammen med kongen. Ja, jeg var sammen med kongen, kong Olav. Ja, det var jeg. Han hadde noen gutter med seg som passet på seg, vet du. Ja. For at han trengte det. Han var jo... Han var jo kronisk, da. Ja. Ja, det var det. Ikke dårlig. Ja. Men du, Einar, du husker jo litt fra Drammen også, du. Hæ? Kan du ikke fortelle litt om ferien i båten i gamle dager i Drammen? Å ja, ja. Min far hadde bestandig en båt, vet du. Og på sommerferien... Vi hadde ikke noe motor.
Men det var en stor båt, det var en fin båt. Og der så vi, og vi hadde kamin ombord, så vi kokte mat der og fiska. Det var mesteparten fisk, tror jeg. Min far, han bare satt og styrte han. Og han hadde seg en liten dram i gang imellom. Han satt i baken av båten. Så hadde han en flaske der bestandig. Så jeg og min bror Kåre, vi tok vare på båten, vi. Du ser ei pen jente der borte, ja? Ja, ei pen jente der borte. To pene jenter der borte. Ja, det er det. Ja. Og den andre er søstra mi. Ja, riktig du. Det visste du ikke. Ja, henne elsker jeg. Ja. Hei. Jeg elsker da. Hvor Roger sa du? Ja. Og så dro dere på seiltur. Hadde seil på snekka da? Jeg hadde seil. Stort seil. Stort seil, ja. Ja, vi reiste. Vi seilet helt fra Drammen til Kristiania. Ja. Den gangen. Det var Kristiania de kalte det. Men nå er det Oslo. Jaha. Ja, det var godt. Og var det han, faren din, han hadde et tilnavn, han? Han hadde hva? Et sånt klengenavn. Hva de kalte den for noe? Vittingens plage? Å, Vittingen, å ja, han. Han likte fiske Vitting, vet du. Ja. Ja, så fikk han et navn da. Ja. Kalte han på Vittingens plage. Ja. Ja, fantastisk. Han var på Havbestøtt. Ja, det var jo koselig. Og du har vært i Fjellsbyen også? Ja, når jeg kom til Drammen, så var det noen som kjørte meg helt opp i Fjellsbyen. Yes. Og jeg gikk forbi den plassen som jeg var født. Ja. Det var Lysstranda. Ja. Og så tok de meg opp i den plassen som jeg bodde var i Guttunge. Ja. Så fikk jeg se huset. Og det var nok så rart for meg, naturligvis. Det var rart. Ja, det var det. Ja. Og så kjørte vi på veien hjem igjen. Ja. Og så besøkte du Mari og Gunnar. Ja, så den tok meg opp til noen kylskap. Og der hadde vi det koselig. Det var 8 av oss. Ja. Hele huset var fullt. Ja, hun spilte gitar, og ja. Hun sang på oss, og Gunnar, han var så kjekk. Ja. Jeg ville aldri tro at han har vært syk. Nei. Han danset rundt som en getebukk. Han gjorde det. Ja, han gjorde det. Det sitter Åge. Det er min doktor, det. Åge, ja. Ja, han er min doktor. Doktor Dyrego. Ja, han er flink. Har du fått medisiner siden? Ja. Ja, han er flink med både gamle mennesker og ventiler og vifter og greier, han. Ja, jeg ble litt syk, jeg måtte gå på hospitalet. Ja. Når jeg kom ut derfra, så sendte de meg på en annen plass. Og så kom jeg hit. Måtte jeg ta piller bestandig, vet du. Ja. Men det var Mia som leste, det stod på engelsk der. Så mellom Mia og Åge, de klarte det godt. Så Åge, han gir meg piller 3 ganger på dagen, han. Ja, han. Det er derfor jeg kaller han på doktor Åge. Ja, riktig. Ja. Det er gøy, ja. Ja. Han er flink. Og så Mia, hun var så deilig, altså Gud. Ja. Ja, hun var flott. Dum og deilig. Ja, det skal jeg si noe. Ja, nå skal jeg ha litt mer kaffe nå. Ja, nå vil jeg ha mer kaffe. Huset til Mia. Da hadde en bikkje, en stor. De kaller for i Amerika for police dog. Ja. Police dog. Hun er så smart. Jeg lurer at du fått kaffe? Hun forstår allting. Jaha. Har du fått kaffe? Har du hatt kaffe? Ja takk, jeg har fått. Du var med? Jeg har fått liten dråpe til. Når Mia prater med hun, så begynner hun å snakke tilbake. Så takk. Ja. Nei. Nå takk. Du, Mia. Nei takk. Ja. Det ligger bikkja her ute og ser på meg nå, kanskje. Ja. Kanskje vi spiser meg? Ja! Det er en nydelig hund. Ja, hvit er fin hund. Nydelig hund, ja. Nydelig. Selv om vi ikke tenker på noe annet enn mat, men... Hva jeg skulle sagt? Jeg har sagt så mye nå. Ja, det var kjempebra! Du er så flink, Anne. Ja, kjempeflott. Jeg kan ikke skjønne at han oppfattet det. Så vi er langt opp i skauen nå. Men du! Ja. Du, kan du ikke fortelle litt om campingturene i Uniten i gamle dager? Fra campingturene?
Dere møtte på Bjørn? Å, ja. Veldig, hva det var. Ja, min kone, vi kjørte bestandig, vi hadde bestandig bil. Så kjørte vi langt opp i Kanada. Oi. Og der. Det var ikke noe hotell. Det var ett hotell, men det var ikke noe rom. Så vi, som regel så sovde vi i et telt. Ja. Men det var så vilt der om at vi sov i bilen den natta. Så hadde jeg en fin bikkje med meg. Cocker Spaniel. Åh. Og den begynte å gjøye på natta, vet du. Ja. Så skal jeg se ut. Så så jeg en stor bjørn som sto med begge beina på vinduet. Så jeg bare blåste på hornet på bilen, ja. Så han sprang som bare det, vet du. Ja. Ligg. Men du var en tur nede i Mexico på tur en gang, du. En tur for noe. Du var i Mexico en gang? Ja. Og der skjedde det en episode. Jeg var handelsreisen en gang. Jeg sendte en støvsuger som kalte det Electrolux. Ja. Og så møtte jeg en mann. Han var kaptein i marinen, han. Så sa han til meg at hvis du kommer til San Diego, det er i Sydamerika det. Og så var det kommet og så hilse på meg. Jeg visste ikke jeg skulle komme. Så vi kjøpte en gammel bil da. En Chevrolet. Og kjørte vi helt til vestkysten. Det var 3000 mil. Ja. Og så kjørte vi nedover kysten der, til vi kom til San Diego. Så jeg banket på døra, han så meg, han ville ikke tro at det var meg en gang. Nei. Ja. Kaptein? Så han tok meg overalt, han vet du. Ja. Vi hadde det koselig. Han ville gi meg en bungalow. Åh! Oi! Men jeg ville ikke stå der, jeg vet ikke hvor. Men kona, hun likte seg der. Vi hadde en liten gutt, han var 6 år gammel der. Ja. Ja. Var det da dere møtte en bil som stanset foran dere? Foran dere? Og så skjøyt du med revolveren i lufta. Ja. Vi kom ut på landet, vet du. Og det var så langt ifra en by. Det var ikke noe hus og ingenting. Det var ikke fra Mexico, det var så ikke... Ligg! Inn til Texas. Så kom det en bil foran meg. Han stoppet meg, sier. Men jeg hadde gevær i karet i bilen. Og jeg hadde en vold, så bare jeg skjøyte gjennom. Par skudd opp i lufta. Og de kjørte som bare det med en gang. Ja. Ja, jeg hadde sånn opplevelse den gangen. Ja. På den turen, det var riktig sånn. Mm. Når vi kom tilbake til Brooklyn, så var det ikke mye igjen av bilen, skal jeg si det. Nei. Du hadde 21 biler? Ja, 21 hadde jeg. Oh. Jeg satt på kjeltene med mannen. En kveld så satt jeg... Jeg hadde papirene på alle sammen, vet du. Ja. Jeg gjemte dem bare på morskjøl, vet du. Ja. Men jeg kom tilbake til Brooklyn. Så tenkte jeg sånn, nå må vi ta en tur selv. Det var derfor vi satt hjemme kanskje en måned. Ja. Så fikk jeg en annen bil, en bedre bil. Og da kjørte vi til Canada. Mm-hmm. For det jeg fortalte deg før om, ja. Om den bjørn som ville spise oss. Ja. Du, jeg må dra ned. Ja, Anne-Marie må dra, sier jeg. Hva er det, ja? Ja, må dra. Ja, Mia. Du får ferdig. Ha takk for alt. Nei, jo, takk for nå. Fryktelig. Du, pass på huset vårt da. På hushjørnene, mener jeg. Ta vekk den stygge mannen. Ja, vi skal ta den vekk, bare vent. Hvor så? Ja. Oi, ja. Og så Åse, min søster. Hun har en datter som er så kjekk. Hun kjører bil akkurat som en mann. Ja, oppe i fjellet, det var ikke ja. Noe... Ingenting vi var redd for. Nei, akkurat. Hun kjørte så godt. Ja. Han uttrykker seg så morsom. Nå har jeg vært over hele... Drammen, over hele Oslo. Ja, så koselig, ja. Jeg har vært overalt ned på kajene. Ja. Jeg så på alle de hele gamle båtene som lå der nede. Men han og Åge, han spasetter meg så mye at... Beinet holdt på å ramle av meg. Ja.
Jeg har hatt det så godt her. Nå har jeg vært her i 12 dager. Ja. Nå har jeg bare en par dager tilbake. Som har hjem til Brooklyn. Og det liker jeg ikke. Nei. Nå, men jeg har hatt det så godt her. Jeg har hatt det så koselig. Jeg har møtt så mange slektninger. Ja. Folk som du har kjent og der... Jeg har nesten alle... Jeg har møtt nesten hele byen nå. Ja, du har det. Ja, det har jeg, ja. Men, du har fått mange fine minner. Mange fine minner. Bibler? Minner? Memories. Og minner, mener du? Ja. Ja, du, jeg har noe å tenke på nå. Ja, du har det. Ja, det har jeg. Det er noe å leve på, det. Jeg glemmer aldri denne plassen. Alle husene er så fine her. Ja, det er ikke som det er i Amerika, altså. Nei, det er ikke det er så koselig. Alle husene er så... Ja, de er vist gode snekkere alle sammen, tror jeg. Ja. Ja, du... Sara, må du kjøre? Ja, så... Ja, vi er det, gitt. Og de arbeider på en... På en... stasjonvogn. Ja, riktig. Og de... De gjør vel salfingen der. Ja. Han Åge, han er inne på innsida. Men... Han er både doktor og snekker, han. Ja. Tenk på det, han. Ja, han er snekker, han er maler, han er vel salfingen, tror jeg. Ja, han kan alt, han. Ja. Du, vi må se på hytta til. Du, de har flott hytte. Å, ja. Ja. Nydelig hytte har de. Å, Gud, de har allting her. Å, de er rike. Gud, de har jo allting her. Det er rikdommer. Ja. Ja, se. Han er helt sjokkert. Ja. Kom til å se Ingrid. Denne også er det. Ja. Gud. Ja. Det er flott. Det er så fjert, ja. Å, Gud, her i Norge. Ja, det skal jeg si nå, så langt opp i landet. Det er bare rikfolk. Denne hytta skal du få, Einar. Ja, det er fint det. Den skal du få av meg. Ja, da kan du bo her, han. Å, Gud. Ja, det er koselig. Ja, absolutt. Her er det soveværelse og allting. Om morgenen da, vet du, så er det utsikt gjennom vinduet der. Ja. Til Villeløypa. Det er sånn slalomløype. Å, ja. Ja, da. Å, Gud. Det er flott. Det skal jeg si det. Ja, det er koselig. Ja, det er koselig. Hvis du kommer her, så sier... Ja, men fikk du oss her oppe. Hva? Hva sa du? Du har allfingen her. Ja, har allting her. Ja, de er... Ja, nå kommer jeg bort her og sier hallo. Hallo? Ja, jeg sier hallo. Det her er min søster. Ja. Og henne elsker jeg så fryktelig at Gud, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre for noe. Typisk amerikansk. Jeg visste ikke jeg hadde en søster en gang. Typisk amerikansk. Ja, men nå vet jeg det. Ja, det er koselig. Ja. Hun er pen, men ond. Hva sier hun for noe? Ja, han sier det at du er sånn very, very, very good. Ja, det er vel det. Ja. Very good, Truls. Ja, her er det bare granstrier og granstrier. Det er ikke nydelig. Ja. Man kommer til, ja. Det er ikke så pent, det er ikke snakk om, altså. Det er ikke sånne pene steder i Amerika. Sånne pene hus og hjem, og jeg tror ikke det. Ja, det er jo vakkert. Norge, mitt Norge, kan du synge nå. Deilig land. Det er litt dyr, det, ja. Ja, det er det, du. Nå skal jeg kjekke den ut på innsiden. Ja, gjør det. Ja, det må du gjøre, Einar. Det er sikkert han ligger her. Du har TV her og allting. Ja. Her er kjøkkenet. Ja. Du har kjøkkenet også? Ja. Å, Gud, det er koselig. Og så kjøleskap også. Ja. Og så har du en kamin. Ja, visst. En liten ovn. Å, Gud, du må allting vet. Ja, og ut igjen. Og så har du en gitar også. Ja, gitar også. Ja, de har allting i det. Ja. Er det for noe slags dyr? Det er kul. Ja, det var hyggelig. Mm. Jeg håper altså den kommer ut, all right. Ja, det var unnskyld meg at jeg går med en stokk. Men den trenger jeg.
Den trenger jeg, for jeg kan. Du, Truls? Ja? Og det lyser et grønt lys oppe. Hva er det for noe? Har du peiling på hva det er? Hjelper. Hallo, her kommer snekken. Det lyser et grønt lys oppe. Hvordan går det da, Åge? Jo, jeg har det. Ja, det går bra. Å gud, det var fin hytte de har. Ja, ikke en morsom? Å gud, jeg kunne bo der. Ja. Ja, det kunne jeg. Det var flott. Ja. Og nå skal du snart hjem. Hæ? Nå skal du snart fly hjem til USA. Nå skal du snart hjem. Å ja. Ja, jeg forstår det. På mandag så må jeg reise. Ja, gud. Til de gamle kjæringene. Ja. Gamle kjæringen, ja, for da. Men jeg kan ikke... Allting er fritt, så jeg kan ikke klage. Du skal ikke klage? Jeg kan ikke klage, men det kan jeg ikke. Allting er fritt. Det går som jeg vil. Ingen som ber meg om noen ting. Jeg bare gjør som jeg vil. Koselig det. Ja. Du har det godt. Maten er god, også. Ja, jeg har det godt. Veldig godt, altså. Da bare jeg har det godt i bena, det er alt sammen. Den er flott, den. Ja. Den er fin. Fin vogn, ja. Ja, fin vogn. Det er folkvogn. Ja, akkurat. Det er vesttysk, den du. Ja, det er den. Ja, laget i Tyskland. Den er fin. Ja. Nå skal jeg si det. Ja, nå skal vi snart hjem. Ja. Vi har hatt så mange... Jeg har så mange kjøreturer, altså gud. Du har det? Jeg har kjørt over hele Drammen og hele Oslo. Jeg har vært på kajene, jeg har vært alt jeg kan tenke om. Ja. Det er guttene sine. Vi kommer til å savne deg, rett og slett. Tusen takk. Du har blitt en del av... Ja, jeg kommer til å savne dere. Mere, tror jeg. Ja, det er så koselig. Jeg håper at allting kommer til å være right på den der filmen han har der. Ja da, det kommer til å bli bra. Ja. Vi får håpe det at det blir noe uten. Ja. Så har han et minne for all tid. Ja, det er klart det. Ja. Han som har tatt alle bildene. Nå har du fått ny, ny klokke også. Ja, jeg fikk en fin klokke. Det fikk jeg. Nei, men så flott da. Ja, Gud, jeg hadde ingen klokke. Nei. Så jeg... Jeg hadde hjemme, men jeg ga den bort, altså. Ja. Men, ja, det er som jeg sa til deg, det er en mann som så på min side her. Det er han som har tatt alle bildene. Ja, det er det. Nå er guttungen. Og du har ikke tatt skjegg enda? Nå, ikke i dag. Nei. Jeg glemte det. Ja, da. Det er så koselig. Hadde du skjegg i gamle dag? I stort skjegg? Nei, aldri. Ikke det, nei. Nei, jeg trengte ikke det. Du ligner sånn på Hanseslekta. Ja, gjør det. Gjør det. Ja. Veldig, du ligner sånn... I morgen må jeg barbere meg. Ja. Så kommer noen folk til å se meg. Gjør du det i morgen? Ja, jeg tror det. Jeg vet ikke. Ja, sånn trils det har du. Det er video. Med lyd. Full lyd. Ja da. Alt du sier nå blir brukt mot deg. Nei, det er det skjønneste som finnes. Hei, Einar. Ja. Skal vi ta en sang? Hæ? Har du en dram? Nei, skal vi ta en sang? Skal vi ta en sang, sier jeg? En sang? Ja. Ja, da må han synge da. Da må du synge. Ja, nå, du også synger, Einar. Nå begynner vi. Hvilken sang skal du? Nidelven. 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 1, 2, 3. Nidelven, stille vår vakker du er. Hør det, Einar. Her hvor jeg går og drømmer. Nydelig. Drømmer om den som vi hadde så kjær, men nu blir det bare minne. Den gamle bybro og lykkens portal, ja, der som vi seiler i stjerners kval. Nydelven stille og vakker du er, ja, nu blir det bare Flott, trapp. Trapp for noe, mamma. Utrolig! Ja. Ja, det var helt fantastisk, altså. Du er moden for konsert, du. Operan. Det er moro. Moro for oss å ha. Det er kjenslig moro.
Ja. Sturigere. Sitte og sitte. Gjør? Ja, han gjør det. Han gruer seg. Å, det sant? Ja, den forferdelig. Det var verdens rareste menneske. Det det. Han så klok og så... Ja, nå kommer... Ikke kake! Nå kommer du inn med kaffe. Vaffel, du elsker du sier det. Ja. Du vet, du kan ikke ønske deg. Jeg har spist så mye i dag. Han er med. Han kan leve på skolen. Du har spist mye i dag, ja. Hva har du spist til middag i dag, da? Og jeg fikk fra som villa. Ja. Skal du ha det på filmen? Ja. Ja, du vil. Kan jeg snakke? Ja. Ja. Jeg har så mye mat, jeg tror vi har tappet meg minst 2-3 kilo, tror jeg. Ja, i dag så hadde vi hadde fiskesuppe og fiskeboller og poteter og gulrøtter. Fy søren. Det var så godt at jeg spiste 2 ganger igjen. Nei, gjorde du det? Ja, og så Åse, hun er så god til å koke, vet du. Ja. Det er bare mat, det er bare mat, og flere mat. Ja, visst. Ja da. Det er godt å brenne hjemme også. Ja, i dag så sitter nesten hele familien her. Ja. Og det er så hyggelig å se dem. Ja. Ja, det er det altså. Du er så... Mia sitter og spiser vaffel, du. Ja? Hun liker sjokolade best, da. Ja, gjør det, Gitt. Det er sjokoman. Skal vi ha kaffe? Skal vi ha kaffe, ja. Kaffe og vaffel og kake igjen. Ja. Og det kommer som ord, så får du matningen, da. Ja, nemlig. Gjør det. Den er så snill, så. Jeg har vært ute med campingbilen i dag, er du? Ja, Terje, han har tatt mange bilder av meg. Ja, jeg har det. Du. Han er nesten med... Begynner med kinomotor. Ja. Ja, dette. Ja, da har han det. Ja. Du! Han har gått ned fra fjellet, da. For å besøke... Åse. Ja, men det blir sånn kamp her, så får han bestandig kaffe og kaffe. Nei, Marie, det gjør det bestandig.